Jeg heter Benjamin Ward. Jeg 25 år gammel og har jobbet som frilansfotograf på fulltid i 2,5 år. Har jobbet mye med rally i mange, mange år, og skal nå debutere som rallysjåfør for aller første gang. Ikke lenge etter at jeg fattet interesse for rally, så begynte jeg faktisk å spille bilspill, og fikk tak i ratt og pedaler, og syntes det var utrolig moro. Og har brukt flere tusen timer på det over året, og blant annet vinner to Norgesmesterskap i 2005 og 2007. Så det har gjort at jeg har hatt veldig lyst til å prøve å kjøre selv, og prøvd å kjøre spill som har vært veldig realistiske, og følte at det kunne gi meg en fordel når jeg først skulle kjøre nå på rallyhallen. Vi har leid en Nissan Almera GTI fra rallylegende i Norge, Trond Lyseng, som er en vanvittig hyggelig mann, som har stilt opp med bilen sin til en veldig ålreit penge. Da har endelig testdagen kommet. Vi er hos Trond Lyseng, og her er bilen. Se så fin der! Bilspill har gitt Benjamin mye god teoretisk forståelse av hva rally dreier seg om og hvordan det er å håndtere en bil. Simen og jeg har brukt en god del tid på forberedelser i forhold til rally. Vi har gått gjennom etappene fra i fjor, som da var identiske med de som skal kjøres i år. Vi har sett på inboard og lest gjennom noter for å forstå veien, og så se litt hvor det har vært litt skumle steder som vi ikke skal satse for mye på. På testdagen helgen før løpet så fikk vi kjørt 30 km med bilen. Vi følte at vi fikk ganske god flyt og fikk satsa litt. Men det kom et punkt der vi ladda litt mye inn i en tre venstre, der vi spratt ut av veien ut i løsnøen og kjørte rett inn i en jordhaug. Det var en liten oppvekker. Ja, dette var gøy. Var det gøy, Simen? Fy faen, det er så rått. Det er en jækla god bil å kjøre. Det blir... Fy faen, det var ikke det. Det må skru ned unna litt. Nei, faen, jeg tror jeg føler det. Helvete. Ah. Faen, for et ditt. Hei, hei. Du er vaken før meg. Hva er det her? Det var ett minutt om å gjøre. Fy faen, for et dyr, Sim. Ei, ei, ei. Hvem er det som kan kjøre rallybil i dag? Det er oss, Simen, det er oss. Nei, men er det det? Klokka 17:30, det er litt tidlig, så det kanskje kunne ha vært litt senere gjennomkjøring. Men hvem var det som foreslo å stå opp egentlig lenge før 17:30? Det var kanskje meg det også, det. Ja, nei, men da kanskje krever jeg. Ja, ja. Men nå klarer vi å stå opp. På treeren. Mine forventninger til å kjøre rally Hadan er selvsagt veldig høye. Jeg håper og tror at noe av det jeg har lært fra bilspill kan brukes i rallyløpet, men selvsagt så er det noe helt annet å sitte i en bil og kjøre gjennom skauen i 120 km i timen. Men jeg tror det kommer til å bli en fantastisk dag. Og jeg er veldig glad for at jeg har med min kamerat Simen som kartleser, som jeg har kjent i mange, mange år. Vi har det veldig artig sammen, så jeg tror det skal bli like artig i bil. Det å være kartleser det er en utfordring i form av at du har mange arbeidsoppgaver. Jeg skal ikke bare sitte og være en potetsekk og lese veibeskrivelsen. Jeg er jo med på forberedelser. Jeg skal passe på at vi kommer inn på fartsetappen til riktig tidspunkt. Vi har jo en gitt tid vi må treffe på minuttet. Jeg er på en måte sparringspartneren til Benjamin inne i bilen, så hvis han begynner å miste huet, så må jeg roe han ned. Eller hvis jeg synes han kjører sakte, må jeg kanskje pushe litt da.
De første tre etappene så kjørte vi jo kanskje litt rotet og overalt. Vi var litt halvveis av veien her og der, og blant annet allerede på eneren nærmere mål, så var det en venstre sving som nøyp litt ned, og vi kom litt ut av sporet og sladda litt brett. Så vi var nesten ute i brøyta der, men klarte å holde den. Bilspill mot rally på ordentlig har sine likheter og ulikheter. Likheter og fordeler vil jeg på en måte si at det har mye å gjøre med det å forstå veien, og det å kunne gradere veien, og bruke noter og skjønne hvordan de funker. Kanskje også i forhold til innbremsingsteknikker og hvordan man skal liksom få bilen til å kontrollere ut litt som man vil. Men ulikheten er jo selvsagt det at man hjemme så kan man jo enkelt bare trykke på restart og kjøre på nytt igjen, men ute på skannen så sitter man i en bil som har vært mye. Man setter sine liv på spill, holdt jeg på å si, med å kjøre fort. Og drar man av veien der, så er du der, og da kommer det ikke noe vei videre. Dette her ga uten tvil mersmak, og det visste jeg jo egentlig på forhånd, at det ville ikke være mulig å kjøre ett løp og bare slutte der. Så vi kommer nok til å kjøre mer i løpet av året, håper vi. Og så får vi se med tida om det blir å ordne seg egen bil. Det har vært jævlig gøy. Vi har kjørt mye bedre andre gangen. Fått mye bedre forståelse for bilen og bremsing og sånn. Og kjørt mye jevnere. Ikke så jævla svinget overalt. Simon og jeg fikk en utrolig hyggelig overraskelse når vi kom til mål ved Hadda Nessegård. Der sto jo hele familien vår og Victor Balloon-Car, som driver og sprer rallyglede over hele Norge med å kjøre rundt og ha flagg opp i rallyløpet. Han kom med champagne til oss, og det var andre rallyfolk som sto rundt og tok bilder og heia på oss og jublet når vi kom i mål.